Ja, hei og velkommen til Skiselektor. Nå står jeg med en skøyteski som i utgangspunktet er blitt anbefalt på sånn ca. 75 kilo, pluss minus. De er aldri helt eksakt, så det er ofte et større spennvidde på bruken på en sånn type ski. Det er litt avhengig til å føre, altså om det er faste og stabile forhold på den måten, og eventuelt temperatur også. Om det er vesentlig løst i sporet, så er det litt ut ifra det som en da ønsker å finne i bruksområdet på en sånn ski. Så det skal vi sjekke ut nå, vi sjekker glisonen. Starte med å finne balansepunktet. Balansepunktet plasserer du da nøyaktig 7 cm framfor trykkpunktet, som da ligger her. Altså balansepunkt på skia, 7 cm framfor trykkpunktet. Går da inn på menyen og trykker på skate, senior og glisona, og legg da inn den vekta som skia er anbefalt for, som da var 75, så vi legger inn eksakt det på 75 kilo, og trykker da på OK start. Da vil skislektoren legge på en knapp som er halve av den vekta som er anbefalt. Skanner over og får en kurve på håndvekt. Igjen da trykker på full vekt, som i dette tilfellet var 75 kilo, og skanner tilbake igjen. Vil da få fram kurva, og ut ifra erfaring, og den opplæringen som da hver enkelt har fått, så vil du se hva type føre, og om det da også var i ideelle områder når det gjelder vekt. Så videre på den biten her, så må det kurses videre i forhold til det å tyde kurvene. Det vi får ut er jo høyde i balansepunkt, både på hel og halv vekt. Du får et høyeste punkt, og du får ut vidden på spennet i forhold til det som da blir lagt på i forhold til kiloene. Så her gjelder det å få god erfaring, og det skal vi komme tilbake til, der at vi har et spesialkurs i forhold til å tyde kurvene. Takk!